Her er vi for tredje runde av dette Heads Up NM, og Elisabeth, hva synes du å spille så langt i dag? Har så litt bare kun spilt én kamp da, var litt heldig jeg fikk walk på første runde, men kan jo ikke, ja. Veldig fornøyd, selvfølgelig. Det er planen din. Å vinne neste, og så vinne neste, og så vinne neste. Da tar vi turen videre bort her. Skal vi også ta en titt på motstander i dette Heads Up-oppgjøret, og matchplanen for å slå Elisabeth her, hva er det? Spille rolig og se hvor det går. Lykke til. Thank you. Der ser vi det. Heads Up, tredje runde starter nå.